Nå er det hageuker hos Jula. Hos oss finner du alt du trenger til uteprosjektene dine. Som en myk sweatshirtjakke til kun 69 kroner. En effektiv gressklipper fra Stiga med justerbar klippehøyde til utrolig 1599. Og fra Greenworks sortiment kan vi nå tilby en kraftig trimmer på 500 watt med doble tråder til kun 299 kroner. Finn flere gode tilbud i vårt siste kampanjeblad på jula.no. Velkommen til jula. Alt for hjemmefiksere til proffe.